Velkommen til KK og til Stavanger Prosalong. I kveld det i regi av Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening, altså NFFO. Veldig kjekt å se så mange. Jeg heter Brita Strand Rangnes. Jeg jobber til vanlig på Universitetet i Stavanger og har bakgrunn som litteraturviter og universitetslærer og sånn, så det skal vi komme tilbake til at det er en annen verden enn det vi skal inn i nå, forhåpentligvis. Og det er veldig kjekt å ønske velkommen til Dennis Aske og Erlend Frafjord og ha en samtale om true crime og to nye bøker fra Stavanger, også i hvert fall av to Stavanger-forfattere. Det er Da Tina ble drept, Erlend Frafjord sin, og så er det Kvinnen i Isdalen, Nytt lys over Norges historiens største kriminalgåte, og Dennis Aske. Dennis Aske, du til vanlig jurist ved Universitetet i Stavanger, så vi er jo kolleger på et vis, og så er du studentombud. Erlend, din bakgrunn er både siviløkonom og journalist, og har nå splittet ny jobb i NRK, har jeg fått vite. Så ulike bakgrunner her. Det er jo interessant dette, for vi vet jo, det står det jo i denne promoteringen av kvelden også, at denne true crime-sjangeren er jo noe som har fått en veldig popularitet de siste årene. Det kommer vi også til å komme inn på her. Men for at vi skal være litt på samme plass på en måte, alle sammen, jeg vet jo ikke om alle her har fått lest bøkene, selv om vi kjenner til sakene, så er det ikke sikkert at vi har inngående kjennskap til det, så tenkte vi skulle begynne med at dere bare sier veldig kort litt grann om sakene, om bøkene. Begynner med deg, Erlend, siden din bok kom først, ja. Selv om det er den nyeste saken. Ja, det er jo vanskelig å snakke kort om en bok på 350 sider. Jeg skal prøve å gi en veldig kort riss om hva dette dreier seg om. Det er jo en Tina som på vei hjem fra Stavanger natt til 24. september 2000. Og kommer aldri hjem, blir sannsynligvis drept rundt 200 meter fra leiligheten ute på Grasholmen, og blir funnet 5 uker senere ved Bore kirke i en dreneringskum. Og i mellomtiden så har politiet gjort en del arbeid for å spore henne opp, men de har etter mitt syn, og det kommer tilbake til senere, helt for mye i en teori om at dette var et selvmord, og den reelle etterforskningen av saken slutter egentlig 2 uker etter at du blir meldt savnet. Så de 3 siste ukene før du blir funnet, så skjer det nesten ingenting i politiets regi. Så de kom veldig dårlig i gang med saken, og klarte aldri å hente seg inn. Kanskje litt av grunnen til at saken fortsatt er uoppklart etter 17 år. Mm. Din sak, Dennis, er jo en... Der er det jo litt annerledes. Altså, du har jo et kjent offer. Du har... Titelen din sier jo altså, da Tina ble drept, du har et navn, du har et bilde, du har en identitet på den som har blitt utsatt for dette drapet. Mens din sak, Dennis, der handler det jo vel så mye om å forsøke å finne ut hvem som har blitt utsatt for noe som... Ja, og mye mer. Det var en ukjent kvinne som ble funnet død i Isdalen rett ut forbi Bergen 29. november 1970. Hun ble aldri identifisert, og det var en rekke omstendigheter rundt det som skjedde som ble oppfattet som mystiske. En del merkelapper på eiendeler var borte. Hun hadde brukt falsk identitet når hun sjekket inn på hotellene. Hun ble sett med ulike menn, men det ble aldri klarlagt hva hun egentlig gjorde. Det ble funnet det som er kalt for en hemmelig kode i kofferten hennes, som viser seg å være en reiserute med forkortelser på datoer og steder. Så etter hvert så klarte etterforskerne å nøste opp reisene hennes i Norge. Hun hadde bodd på ulike hoteller. Utover det så fant de egentlig veldig lite. Og hele etterforskningen begynte å dabbe av rundt årsskiftet. Klarte aldri å identifisere henne. Det eneste etterforskning som pågikk parallelt, det var mot en italiensk fotograf som hadde blitt sett med en kvinne på Oppdal, som kan ha vært Isdalskvinnen, kanskje ikke, veldig sannsynlig at det var.
Og han hadde en veldig merkelig historie å fortelle. Kom til slutt med 4 ulike versjoner. Og til slutt så endte han opp med å oppgi et navn til Kripos på en kvinne. Og de spurte om hun var meldt savnet. I realiteten så var jo hun da faktisk alibiet hans. Så de burde jo ha spurt om hun var på Oppdal. Det spurte de aldri om. Tvert imot så stoppet hele etterforskningen opp. Saken ble henlagt som et selvmord, men som jeg har påvist i boken, så er det en rekke momenter som peker klart i retning av at det har vært en person til på åstedet. Det sannsynligvis har vært en person som har hjulpet henne, i hvert fall deler av veien opp. Så det er en rekke ting i dokumentene som aldri kom fram. Dette her er jo, altså hvis vi holder litt til denne kvinnen i Isdalen, dette her er jo, som du sier under titlen din, altså Norges historiens største kriminalgåter, er i hvert fall noe som har vært gjenstand for enormt mye spekulasjon og så videre nå i snart 50 år. Og dette her er jo en sak, og det er jo begge disse sakene, er jo en materie som er enormt omfattende å gå inn i. Så hvorfor, hvorfor ville du det? Hva er det som er grunnen til at du har brukt så mye tid, krefter, arbeid på denne saken? Ja, det er nok et overraskende svar, for det var aldri hensikten å skrive en bok. Jeg har jo hørt om saken helt siden det skjedde. Jeg har alltid lurt på hva det var. Og jeg har lest alt jeg har kommet over, men det har jo vist seg at det er jo mye av det samme. De mytene som ble skapt i avisene, aldri fått noen klare svar. Så begynte NRK å dekke saken, og da tenker jeg, nå får jeg vite hva som har skjedd. Men det var fremdeles mye av det samme. Så jeg bestemte meg for at nå vil jeg grave selv, prøve å finne ut hva som skjedde. Så jeg startet med å sette opp en tidslinje og få på plass noen detaljer. Og så skjønte jeg at her trenger jeg saksdokumentene. Der jeg finner ingenting av nytte i avisen eller noe sted. Så jeg søkte om innsyn og fikk fotografere hele politiet sin mappe og begynte å gå gjennom dokumentene. Og da så jeg at dette dreier seg jo noe helt annet enn en spionasje og mystiske solbriller og perukker og dette her. Det var mye, mye mer. Så dette endte jo opp med at jeg satt og skrev på et dokument, så et eller annet sted underveis gikk det opp for meg at nå sitter jeg og skriver på den boken som jeg selv har ventet på. Så tenkte jeg, da får jeg jo prøve å sende det inn til et forlag. Og det gjorde jeg, og det tok bare 6 dager før jeg hadde en entusiastisk forlagsredaktør på tråden som han hadde lest, og det var så spennende, han kunne ikke legge det vekk. Så han ville gjerne gi meg kontrakt på boken. Og da ble det begynnelsen på samarbeidet med han, og det har vært uhyre spennende. Mm. For dette er, altså det er jo annerledes for deg, Ellen. Altså, du var jo involvert i dekningen av Tira-saken. Ja, jeg jobbet jo, da hadde jeg akkurat begynt å jobbe som nyhetsjournalist i Stavanger Aftenblad, og dette var liksom den første store krimsaken jeg dekket, og fulgte egentlig denne saken opp igjennom helt til Tinas kjæreste ble jo i et år siktet for dette drap, og det ble henlagt, og rundt omkring 2003 så ramlet saken litt sammen, men jeg fulgte dette egentlig tett opp igjennom, men jeg hadde heller egentlig aldri noen planer om å skrive bok om det. Jeg har også jobbet veldig mye med Birgitte Tengs bok, og Gyldendal hadde egentlig planer om at jeg skulle skrive den boken om Birgitte, og ga beskjed til Bjørn Olav Jahr, som jobber som forlagsredaktør i Gyldendal, at han skulle ringe meg for å få meg til å skrive boken om Birgitte, og så fant han ut at dette var så interessant at han heller ville skrive det selv. Og så gikk han et par år med veldig dårlig samvittighet. Så ringte han meg og sa at du får lov å skrive bok om Tina i stedet for. Det var litt tilfeldig, men jeg har jobbet med begge de sakene og fulgt de tett. Men det var egentlig først når jeg ble spurt om dette at jeg innså at dette er jo veldig interessant bokmateriale.
På det tidspunktet så satt jeg ikke med veldig mange dokumenter. Jeg hadde samlet litt dokumenter opp igjennom, men det var jo først når jeg gikk i gang med prosessen, likhet med Dennis, at jeg skaffet meg så å si alle dokumentene i saken, som var rundt nesten 10 000 sider. Mm. Så, ja. Ja. Og dette er jo sånn som jeg er inne på til å begynne, men dette er jo bøker som er del av denne her, det som sjangeren som nå blir kalt for true crime. Altså hvor man skriver eller framstiller faktiske kriminalhistorier og forsøker å gå inn i det og belyse på nytt, eventuelt oppklare og så videre. Er det noe som dere har tenkt på som det arbeidet dere har gjort, at dere er innenfor en tradisjon, altså det har vært en motivasjon å få fram noe som ikke har vært godt nok belyst? Det er jo en bølge når det gjelder true crime, både når det gjelder tv-serier, bøker, og jeg, for min del så er jeg veldig bevisst på at dette har vært et arbeid jeg vil gjøre for å oppklare Tina-saken. Det er det som er hele utgangspunktet for arbeidet mitt, det er å oppklare drapet og bidra til det. Veldig klar på at dette ikke skal være underholdning for underholdningens del. Det skal selvfølgelig være spennende å lese denne boken. Jeg har prøvd å gjøre grep når jeg skriver, så trekker leserne videre på samme måte. Så Dennis' bok, hvor du blir sugt videre for å finne ut hva som skjedde, men jeg har jo hatt med Tinas pårørende å gjøre underveis i denne prosessen, og de også har vært, dette er jo veldig følsomt for mange, selv etter 17 år, så har jeg vært veldig bevisst på å behandle alt dette materialet skikkelig, da, og tross alt ha i bakhodet at dette dreier seg om en jente som ble frarøvet livet. Mer enn en underholdningsbok. Jeg er ikke sikker på at alle som jobber med true crime alltid har den med seg. Der er mye som tenderer til å tippe over mot underholdning. Kanskje særlig innen tv-seriemedier. Tenker du på noe spesielt nå, eller? Nei, men det er jo kanskje bare TV-serien som fenomen, altså bruker veldig mye dramaturgi, dramaturgiske virkemidler. Jeg har prøvd å strippe ned boken min, og la historien fortelle seg selv. Det synes jeg også Dennis gjør veldig bra i sin bok. Det sterker nok historier av seg selv, og så fikk jeg litt kritikk fra en anmelder i Morgenbladet som sa det at hvis han ble utsatt for noe alvorlig, så ville han veldig gjerne at jeg skulle etterforske saken, men jeg skulle ikke holde begravelsestalen hans. Med det så mente han nok at jeg kunne ha hatt høyere litterære ambisjoner med det, men jeg synes ikke det er viktig når det gjelder denne typen bøker. Det må være det å oppklare saken som skal være det sentrale. Det som var intensjonen min når jeg skrev dette, det var at jeg ville presentere saken basert på fakta. For det er så mye myter, og alt dette kan jo spores tilbake igjen til avisoverskrifter fra 1970 med spionasje og at hun hadde hemmelig pass og så videre og så videre. Så når jeg gikk gjennom dokumentene og så at dette dreier seg om noe helt annet, så hadde jeg lyst å dele dette med leserne. Altså, jeg ville gi publikum det som virkelig hadde skjedd, og så kunne de være der selv da. Så ideelt sett så ville jeg bare tatt hele bunken med dokumenter fra politiet, kopierte de opp og bunnet de inn og gitt de ut. Men det kunne jeg jo ikke gjøre i en bok. Jeg hadde jo ikke noe primært ønske om å skrive en fortelling som skulle være spennende eller dramatisk. Jeg ville formidle et stoff som var fullt av detaljer og til dels ganske uoversiktlig, på en sånn måte at det var fullt lestbar og at leserne ville kunne forstå hvordan hele denne saken har utviklet seg. Og her er det egentlig flere parallelle ting. Det ene er jo saken om en kvinne som ble funnet drept og etterforskningen. Men det er også en dimensjon i tillegg, nemlig historien om Isdalskvinnen. Altså, alle disse mytene. Hvis det ikke hadde vært for det som hadde kommet ut gjennom media, så hadde hun sikkert vært glemt. Ingen hadde husket henne. Men hun har jo blitt holdt levende nettopp på grunn av disse mytene at jevne mellomrom dukker opp
aviser og i media, og nå senest i NRK. Samtidig når jeg gikk gjennom dokumenten, så begynte jeg å se at det er en hel masse ting som politiet ikke har oppdaget. Koblinger, ting som egentlig kunne være ganske viktige, og det overrasket meg også litt. Så dermed så fikk jeg også muligheten til å nærmest etterforske litt på egen hånd og peke ut disse tingene. Det gjorde arbeidet uhyre spennende. Det hendte rett som det var at jeg kunne legge meg om kvelden og begynne å gruble, og så plutselig så måtte jeg stå opp, for nå fikk jeg en tanke, og så måtte jeg skrive det ned på noen post-it-lapper, eller opp og sjekke et eller annet i et dokument. Så det har vel du også opplevd nettopp, det å se hva som mangler? Ja, jeg har jo... Jeg lurte jo litt på hvorfor politiet... Jeg har jo ikke fått noen dokumenter ut på offisielt vis. Politiet ville jo ikke gi meg et eneste av disse dokumentene, så jeg har fått alt ut via kilder. Og jeg skjønte kanskje litt hvorfor underveis i prosessen, for her har det jo åpenbart blitt gjort mye feil av politiet gjennom etterforskningen, og det virker nesten som det har vært viktigere for de å dekke over egne feil underveis i prosessen enn å være med og bidra til å oppklare. Det har jo jeg vært kritiske til i denne prosessen. Men jeg vil bare si litt om det der med, og det med, som du var inne på, det å legge frem dokumenter, å legge frem saken objektivt. Der er det jo to tilnærminger. Så Bjørn Olav Jahr, som jeg nevnte nå, han har jo også skrevet en bok om Baneheia, hvor han veldig klart tar stilling tidlig til at Viggo Kristiansen umulig kan være drapsmann i Baneheia, og så bruker han hele denne true crime-sjangeren til å argumentere for sitt syn. Og det er hans tilnærming. Han var min første redaktør på boken før han gikk ut i permisjon, og jeg gjorde det veldig klart for han at jeg ville ikke ta stilling i denne saken. Her er det jo fem personer som til sammen har vært siktet for dette drapet, blant annet Tina Kjærestø, og har vært veldig bevisst på å holde meg selv utenfor, og være så objektiv som mulig, legge frem så mange detaljer om saken som mulig, og så kan leseren bedømme dette like godt som meg. Og det som har vært interessant med tilbakemeldingene for de som har lest denne boka, det er hvordan oppfatningene spriker etter å ha lest det samme materialet. Noen kommer til meg og sier at når jeg har lest boka di, så er jeg helt sikker på at Tinas kjæreste er drapsmannen. Flere har sagt det, og det er også mange som har kommet til meg og sagt når jeg har lest boken din, så jeg er i hvert fall helt sikker på at Tina Kjærestø ikke er drapsmann. Og det er interessant. Det viser jo også at vi har hatt debatter i Norge om juryordningen i rettssaker. Altså der sitter det mennesker og skal dømme og ha så forskjellig oppfatning av akkurat det samme materialet. Det er interessant for meg som forfatter å få de tilbakemeldingene og se og... Og da, ja, jeg vet ikke om du har opplevd noe av det samme. Ja, det første med å kommentere til, da har jeg en tredje tilbakemelding til deg. For når jeg hadde lest boken din, og når vi kom til siste delen, hvor du begynner å presentere disse andre potensielle, det var helt umulig for meg å gjøre meg opp en mening om hvem som kunne utpeke seg som mer sannsynlig enn den andre. Altså, alle var jo potensielle kandidater. Så det var jo det som var irriterende at boken tok slutt. Altså, jeg ønsker at det var mer. Det kommer kanskje en fortsettelse. Ja, dette her er jo noe som er, for begge bøkene deres, egentlig dette med... Altså, de tar for seg veldig nære områder på den måten. Altså, du snakker, når du leser boka di, så er det... Det er Grasholmen, det er Bybrua, det er Dickens, det er Torg. Altså det er steder som er veldig kjente, og som oppleves som veldig trygge for de fleste av oss. Og det samme for, altså Isdalen var jo sånn turområde, idyllisk, og det du forteller om i Bergen også, ikke sant? Det er nært, det er gjenkjennelig, og så er da... Begge deres bøker viser frem sider ved denne verden som vi går rundt i, som plutselig ikke er gjenkjennelige i det hele tatt. Og for eksempel i din bok, Erlend, så snakker du jo om i denne Tina-saken, så sier du jo på et tidspunkt at det var vel noen i politiet som sa det, at det var nesten som om det skulle vært overgrepsstevne i Stavanger. Ja, årskonferanse i Norsk Seksualbryterforening
var det en politisjef som sa at det må ha vært det denne helgen dette drapet skjedde, og det var jo det er nesten ikke til å tro hva personer som befant seg i sentrum den kvelden Tina forsvant, den ene galnere enn den andre, og steinhakkende galne mennesker som var ute med masse stygge overgrep på samvittigheten, og det er jo også en tilbakemelding jeg har fått om at er det virkelig så farlig å bevege seg ut i Stavanger sentrum med en tilfeldig valgt lørdagskveld? Og det er det jo selvsagt ikke. Og det har jo også vist til i boken hvor sjeldne disse overfallsdrapene er. Mm. Og i gjennomsnitt annet hvert år, de siste 30 årene, så har det skjedd 15 drap av denne kategorien i Norge. Altså hvor en kvinne, eller det er jo alltid en kvinne, ble overfalt og drept utendørs, da, det jeg kaller for et overfallsdrap. Og, så det er ikke så ofte som skulle tro, da. Mm. Men dette drapet skiller seg veldig ut fra alle de andre ved at hun er tatt så langt vekk fra åstedet. Det gjør Tina-drapet til noe veldig spesielt. Og det er jo en analyse som er interessant å gjøre, da. Hvorfor har det skjedd? Mm. Det er noe jeg kanskje har blitt mer klar over etter. Jeg har gitt ut boka, begynt å tenke litt mer, og har fått en del tips og innspill etter at boka kom ut, som kan forklare noe av dette, da. Det kan vi jo komme tilbake til. Ja, du kan bare få lov til å ta det nå, for jeg er ikke sikkert vi husker å komme tilbake til deg. Bygge opp til den spenningsnivåen. Nei, det som er spesielt med drapet er at hun er drept på en måte som gir assosiasjoner til en person i veldig sterk affekt. Det er typisk for seksualforbrytere. Det er også typisk for nærstående at de dreper på den måten. Men alt det som skjer etter Tina-drapet, det peker i retning av et mye mer kynisk miljø. Det å bli tatt langt bort, dumpa i en kum. Og jeg har tenkt mer og mer på at det er en todelt handling, og det har jeg hatt mange diskusjoner med Kripos om nå i vinter. At det står for meg mer og mer sannsynlig at hun er drept av en person, og at det er andre personer som har kommet til etterpå. Og det er også tips jeg har fått gjennom vinteren som mer og mer peker i den retningen. Så det er et spor som Kripos nå i full gang med etterforsker har fått konkret innspill på personer som også skal ha vært involvert i dette. Så det er veldig interessant å følge det sporet videre. Jeg håper det kommer noe ut av det. Det får vi se etter hvert. Og det er på bakgrunn av boka at disse innspillene har kommet? Ja. Og det er jo interessant også med det snakket om, vi snakket litt om med Dennis, at her er det jo personer som vet noe. Det er jo noen som åpenbart vet hva som har skjedd. Og i tilfelle med Isdalen, altså denne kvinnen befant seg i Stavanger, hvor lenge var du var her i forkant av drapet? Nesten 2 uker? Ja, det var vel en 10-11 dager eller sånn i Stavanger. Ja, og hun har vært her i flere perioder? Ja, hun har vært her 2 ganger, men den ene gangen var, nei, 3 ganger. En gang var det bare gjennomreise, en gang overnatt, og en gang du skulle til Bergen. Men siste gang vi var i Stavanger, da var det vel en 10-11 dager eller så. Og ut fra din teori i boka om at hun var en luksusprostituert, ja, så er det jo da åpenbart flere menn i Stavanger som har svaret på dette mysteriet, som vet hvem hun er, på samme måte som det er menn i Stavanger som har svaret på dette mysteriet. Det er interessant. Det er jo ting som er påfallende under etterforskningen. Politiet gikk jo raskt ut i media og fortalte at det var funnet en kvinne, og når det hadde gått noen dager, så gikk de ut med tegninger, og de fikk en røys med henvendelser. Hun var jo sett fra Finnmark, og til og med var det noen som hadde plassert henne i Argentina. Men alle de mennene som hun har blitt observert med, et tilfelle på et hotellrom, eller rett utenfor hotellrommet, eller med heisen, eller i resepsjonen, eller sittet i spisesalen og spist. Ingen av de har meldt seg. En hel masse andre mennesker har sett henne når hun har kjøpt kylling eller kjøpt en pose med drops. Men de som faktisk har vært sammen med henne på et hotell, ingen har meldt seg. Og det er jo ganske påfallende. Samtidig så er det jo ikke så rart med tanke på den virksomheten hun har drevet på med, da.
Nei, men de har jo ikke drept noen, da. Så bortsett fra kanskje en av de i Bergen, så... Kanskje. Men du har ikke fått noen tilbakemeldinger etterpå fra noen? Det er ingen som har meldt seg? Nei, den eneste, det var en av de som jobbet i politiet. Den gangen som jeg var borte på Østlandet og besøkte og intervjuet, han kunne fortelle at etter NRK sin dekning så hadde han fått en telefon fra en mann som ikke, han oppgav ikke navnet sitt, men han sa at han hadde avtjent verneplikten i Stavanger, og han hadde da vært sammen med Isdalskvinnen. Hvis dette er korrekt, så må det ha vært i løpet av den siste perioden, altså i løpet av oktober 1970. Men det kan ha vært en som bare syntes det var spennende og kanskje gjort seg til en del av en sak. Han kan ha vært sammen med en helt annen kvinne. Veldig mange som har tatt kontakt og sagt, de har sagt sett Isdalskvinnen, men på et tidspunkt når jeg kan plassere henne et helt annet sted. Og han sa heller ingenting av den kontakten. Det er veldig typisk sånne saker, ja. At publikum tar kontakt, og vitneobservasjonen er ikke alltid like presis. Folk vil det beste, de vil veldig gjerne hjelpe til, men de husker ofte mye mer enn de egentlig har opplevd. Og det ser jeg i Tina-saken også, at der finnes jo overvåkingsbilder fra sentrum den kvelden, som er litt utydelige, og Tina, det som politiet trodde var Tina, har blitt identifisert på flere steder. Når da mor kommer ned og skal gå gjennom dette her, så kan hun vise til at det var kun Tina på to i de tilfellene. I alle de andre tilfellene så var det andre jenter som lignet veldig. Så her har det skjedd mye, også mye sammenblandinger på vitneobservasjoner. Det er et stort problem for politiet i de sakene, at publikum vil det bedre, de vil hjelpe mer til enn de bør. Da. Ja, og det der politikket sitter i et dilemma når de har behov for vitner. Her hadde de jo en uidentifisert person. Og jo mer detaljer de går ut med, jo flere vil melde seg for politiet, for de mener har sett noe. Men problemet er at når du går ut med alt for mange detaljer, så vil du også risikere å få en masse henvendelser fra folk som tror de har sett noe. Når det begynte å dappe litt av, så gikk de ut med blant annet opplysninger om at de hadde hatt blå gummistøvler. Plutselig så virket det som om halve Bergen gikk rundt i blå gummistøvler. Tennene ble beskrevne. Det var masse henvendelser folk som hadde sett folk med tenner som kunne ligne. Og der har jo politiet et problem, for de må jo kunne skille ut det som er uvesentlig. En del går det an å skille ut på tidspunktet, for vi visste jo hvor hun hadde vært. Og hvis det er en vitneobservasjon på en bestemt dato når hun er for eksempel i Stavanger, ikke Bergen, så kan den utelukkes. Jeg viser jo i boken min til at det ble gjort flere tusen avhør i Tina-saken, men 90% av de avhørene skjer fra uke 10 etter at du er drept og utover. Og da kan man jo bare tenke seg, en spør da folk etter 10, 12, 15 uker, hva de opplevde i Stavanger sentrum den kvelden, så har de kanskje vært ute på byen 5-6 ganger i mellomtiden. Det er jo helt umulig å skille observasjonene fra hverandre. Det er et kjempeproblem. Altså, det er et stort problem for politiet når de kommer så sent i gang, og derfor så er det jo også liksom, føringer fra Riksadvokaten at når personer blir savnet på denne måten, og en tror det kan være noe kriminellt som har skjedd, så skal en komme i gang fra første stund som om det var en kriminalsak, et liksom føre-var-prinsipp. Det har ikke blitt fulgt her. Og litt det samme i den Isdal-saken også, at politiet støtter seg veldig på enkelte teorier. Det er veldig typisk, det de kaller tunnelsyn. Begge dere har jo bakgrunner som er, altså, du er jo jurist, men du er jo ikke politi. Altså, du er ikke politietterforsker. Og du er jo også, du er journalist, men du er ikke etterforsker. Ja, så jeg har jo også utdannelse som siviløkonom, så man har jo litt, altså, universitetsutdannelse og, og litt interessert i det analytiske. Har det noe å si for at det er dere som går inn i dette, tror du, som, altså, dere mener jo å se noe som ikke har blitt sett før? Ja, det er helt klart. Det er helt klart. Det er nødt til. Vi har nok også hatt en fordel i tillegg. Når politiet har jobbet med dette, så har det vært en masse etterforskere. De får beskjed om å gå ut. Du går ut og intervjuer den. Du går ned og sjekker jernbanen og spør om de har noe. Du går ut og avhører de og de vitnene.
Og så kommer de tilbake igjen, så skriver de en rapport og leverer den fra seg. Og den gangen så fantes ikke data. Det ble skrevet på et papir, og så ble det lagt i en eske. Og så gikk dette opp et nivå, og der skulle det da sitte en person og ha oversikt over det som hans etterforskere hadde gjort. Og så skulle dette eventuelt videre opp til kriminalsjefen. De hadde ingen mulighet til å se alle disse koblingene. Jeg kunne finne en liten detalj i et dokument. Langt bak i bunken fant jeg en annen detalj. Det virker kanskje helt uinteressant. Og så en tredje. Og så kunne jeg plutselig komme på, ja, men jeg leste jo noe om det, og et eller annet der med klokkeslett. Og når du kobler disse tre tingene, får du en helt vesentlig detalj. Det er jo en fordel med at de har kunnet jobbe med dette. Men samtidig så må du da både kunne tenke analytisk, ikke minst holde en oversikt over, altså det er jo nærmest som å tømme en pose med klinkekuler utover gulvet, skal du følge med alle samtidig? Jeg har akkurat samme oppfatning, sitter med akkurat det samme inntrykket når jeg har vært gjennom alle de TINA-dokumentene, at politiets etterforskning i disse sakene er for endimensjonal. Det er gjort masse arbeid, masse avhør, samlet inn materiale, men det å se koblinger, det stiller jeg meg tvilende til at mange av disse etterforskerne har gjort, for jeg leser det ene avhøret etter den andre. Når jeg da har helhetsbildet, så tenker jeg, hvorfor alle dager stilte de ikke det spørsmålet til det sentrale vitnet på bakgrunn av det som jeg hadde lest et annet sted? Men det virker jo da som avhøren ikke har noen oversikt over hva som er gjort av andre. Og det vet jeg jo at politiet i Stavanger, de hadde vanntette skott mellom de forskjellige etterforskningsgruppene i TINA-saken. Og det var kanskje to politisjefer som satt på toppen og skulle analysere alt dette. Og ikke noe vondt sagt om politifolk. Jeg kjenner masse politifolk. De gjør masse veldig bra arbeid. Men det er kanskje ikke den etaten med den tyngste analytiske kompetansen. Og det har alltid vært en av mine kjepphester så lenge jeg har jobbet med krimjournalistikk. Hvorfor kan ikke den etaten rekruttere litt bredere og rekruttere inn folk som klarer å se flere sammenhenger? Det tror jeg begge disse bøkene er et veldig godt eksempel på. At det er det mye som skorter. Men der er jo jeg nysgjerrig på, altså begge dere to har jo skrevet bøker som da, dere forstår dere sikkert at disse bøkene kritiserer jo også, til dels også eksplisitt, politiarbeidet. Har dere fått reaksjoner i etterkant fra politi, påtalemyndighet, altså hvordan reagerer de på denne type utgivelse? Altså nå er saken min så gammel at den er jo både strafferettslig foreldre og henlagt, så den blir jo ikke tatt opp igjen. Og de som jobber i politiet i dag har jo også en distanse til det, så ingen av de som jobber med det. Så jeg har jo ikke hatt kontakt med noen som direkte etterforsker en pågående sak som jeg har holdt på å skrive med, men de som jeg har snakket med i politiet, som har gått igjennom og sett dette, de har kommentert akkurat de samme som både meg og Erlend har snakket med, måten etterforskningen ble organisert på. I dag så er det litt bedre med at ting blir lagt inn på data, som hvis en person for eksempel får høre om en gul Audi, så kan legge det inn på PC-en, og så kommer opp alle observasjoner av en gul Audi. Så det er litt bedre. Men særlig Kripos har de veldig gode analyseprogrammer, så når jeg kritiserer veldig dette, så er det klart at det har skjedd forbedringer, men det er jo spesielt når Kripos kommer inn i saken at ting løftes opp. Men ellers så har de spurt en del ting som jeg har skrevet, jeg har forklart ting. Så har jeg sagt, så ikke politiet dette? Så det er vel de reaksjonene jeg har fått. Jeg har jo fått en del reaksjoner fra politiet som er veldig kritiske, særlig fra Cold Case Kripos, på at jeg har gått ut med så mye detaljer i saken. Det var jo veldig mye. Det var noe som overrasket meg når jeg var gjennom dokumentene. Det var hvor mye politiet har klart å holde tilbake i TINA-saken. Og jeg synes det var viktig etter 17 år, når det ikke har oppnått resultater, og bare hadde bare et valg om å bare blottlegge alt, så kan publikum bli satt på sporet og komme med nye ideer og nye tips. Og det var særlig et kapittel hvor jeg skriver om noe som ble funnet sammen med Tina i kommunen, der hun ble dumpet. Da ble det funnet to svære steiner som drapsmannen har åpenbart lagt ned i kommunen, for de lå oppe sammen med henne, ikke langt nede i mutterlaget. Og
som kan tyde på at hun skulle dumpes, altså hun skulle bli brukt som søkker, og de har identifisert disse steinene til et spesielt sted på Jæren. Og for meg var det viktig å få det fram, for jeg ville... Dette er jo helt nye opplysninger. Det involverer helt nye geografiske steder på Jæren, som denne havnen nede på Reve, hvor disse steinene sannsynligvis kommer fra. Og det er jo sånne ting som kan få nye, altså få nye tips fra publikum etter 17 år. Men dette ble jo veldig sterkt kritisert av politiet, for de mener at de ødelegger tilfeller å komme en som tilstår, og så har de ingenting å måle den tilståelsen opp mot. Og sånn. Så det ble mye diskusjon rundt det. Så jeg fikk faktisk støtte i lederartikkel i Stavanger Aftenblad på at jeg hadde blottlagt hele saken. Så. Men jeg ser jo at det kan være andre syn på det. Jeg, ja. For denne, bare si kort dette med denne cold case-gruppa. For dette er jo ikke en sak som er henlagt. Nei. Cold Case har egentlig gjort det samme som meg. De har brukt et... Cold Case, det er da... Cold Case er en gruppe kriper som ser på uoppklarte, alvorlige straffesaker. For det meste drap, men det kan også være andre alvorlige saker, hvor en går inn og vurderer om det skal gjenopptas etterforskningen. Og Cold Case har vurdert Tina-saken nå i nesten ett år. De har gått gjennom alt det gamle materialet, og de har gjort en del nye avhør. Så det kommer en konklusjon nå veldig snart, kan komme i løpet av noen uker. Og da kan de konkludere med at vi skal ta dette opp i sin fulle bredde på ny, eller etterforske deler av saken på ny, eller henlegge den for godt. Så det er det en sitter og venter på nå. Jeg mener jo at boken min viser at det her er det så mange løse tråder, at det vil være galskap å henlegge saken. Ja. Vi snakket litt om dette med denne... bølgen da av true crime, og at man går inn i faktiske saker og ser på det på nytt. Og hvis man tenker en sånn amerikansk tradisjon, den har ofte vært at man for eksempel har sett på dette med seriemordere, og hvor veldig mye oppmerksomhet har vært på gjerningsmannen, det sensasjonelle i den som har utført ugjerningen. Og så har vi jo da den som da på en måte sparket i gang denne nye bølgen, altså Making a Murderer, som sikkert veldig mange har sett, altså både, men også serial på radio først, men så TV-serien Making a Murderer, hvor oppmerksomheten var på et justismord som var blitt begått. Og det som slår meg med deres bøker, det er jo at begge bøkene handler egentlig om offeret for ugjerningen, hvor dere forsøker å, hvis vi kan si, bygge et liv da opp igjen på den måten at dere minner oss hele tiden på at noen har blitt utsatt for noe fryktelig. Ja. At det er et mye sterkere fokus. For min del var det jo også det at jeg fikk jo tilgang til så mye materiale. Jeg har brukt veldig mye tid på de pårørende, og jeg fikk se gjennom alle Tina sine albumer. Jeg fikk lest alle dagbøkene. Hun hadde filofaxer for de siste årene av livet, så jeg følte jo at jeg ble veldig godt kjent med denne jenta, og det preget meg nok underveis i arbeidet, fordi at i starten så hadde jeg jo bare masse dokumenter, og det var veldig teknisk og sånn, men så kommer jo følelsen etter hvert som du begynner å bli kjent med denne jenta, og ikke minst når du da har bygd opp et liv, så blar du om i denne permen The Creepers, og så får du se bildene fra funnet i kummen og fra obduksjonen, og så blir bare alt dette revet totalt ned igjen. Og da gikk det en sånn sinne gjennom. Jeg tenkte at hvem er det som er så jævlig at de kan gjøre noe sånt som dette her? Det var først når jeg så disse bildene fra obduksjonen, at det virkelig gikk inn på meg hva som hadde skjedd her, og bestemte meg for at dette skal jeg ikke slippe. Og dette er jo du også helt eksplisitt på i din bok, Dennis, ikke sant? Du avslutter jo med dette at jeg har ønsket å la henne fremstå som et menneske, ikke bare som en skikkelse som blir gjenstand for en omfattende etterforskning. At du insisterer på en sånn menneskelighet. Ja, det var noe som kom underveis. Fordi ingen visste hvem vi var. Det vet vi jo ikke fremdeles. Men etter hvert som jeg begynte å lese gjennom alle disse vittneavhørene, hotellansatte som hadde observert henne, i et tilfelle tidlig om morgenen, når hun skulle ut av hotellrommet og inn på badet over gangen, så står det da merkelig antrukket i
morgenkåpe og sjøstøvler. Og en del andre beskrivelser som... Altså hun ble levendegjort for meg etter hvert. Samtidig som jeg begynte å oppdage hva hun egentlig hadde drevet på med, begynte jeg å reflektere over hva slags liv har hun egentlig hatt. Er dette noe hun har valgt? Og hvordan har det vært for henne å måtte reise rundt på denne måten? På et eller annet tidspunkt så fikk jeg en følelse av at det er nesten for henne jeg sitter og skriver denne boken. Altså, jeg ville løfte henne fram og fortelle at dette dreier seg om et menneske, ikke bare om isdalskvinnen full av mystikk og falske pass og spionasje og dette. Og det var faktisk det som var avgjørende for valget av forsidebildet. Jeg vet ikke om det går an å se det herfra, men altså, bak her ser vi fjellene opp med fløyen, tåke, litt snø, høy granskog, midt i et einerkratt. Det holder etterforskerne på. Og det var altså, kaldt og guffent, bortgjemt, lite sted, helt for seg selv. Og det illustrerte for meg livet hennes, og ikke minst måten livet tok slutt på. Mm. Så det har vært en gjennomgangssak gjennom hele arbeidet med boken. Mm. For det som jeg sitter igjen med når jeg har lest disse, nettopp fordi at dere insisterer sånn på det menneske som dere... som er gjenstand for det som har skjedd, så tenker jeg det må ha vært en del etiske vurderinger det har vært nødt for å ta. Nettopp fordi at, som du sier, du vil ikke at dette skal være underholdning. Nei. Ikke sant? Det skal ikke være... Altså, kriminalromanen er jo på en måte død som underholdning, menneskeliv, særlig unge kvinners liv, som underholdning, som spenning, som tidsfordriv. Begge disse sakene er jo såpass, hva skal man si, elleville i seg selv med alle sine karakterer og alt det som har skjedd. At hvis det var underholdning vi var ute etter, så kunne vi jo brukt dette unike materialet til å skrive fantastiske krimromaner. Men det er jo ikke det vi har gjort. Eller lagt en eller annen spillefilm, fiksjon. Sant? Det er jo ikke det vi er ute etter her. Vi er jo ute etter å finne svar på hva som har skjedd. Så det etiske har jo mye med det å gjøre og behandle dette, sånn som vi har vært inne på, at vi ble jo berørt av dette. Det er jo følelser, det er jo mennesker, og har det veldig med seg da, som kanskje ikke alltid amerikanske true crime tv-serier har med seg. Andre ting når det gjelder etikk er jo også, for meg var det vanskeligste gjennom hele dette arbeidet, det var hvordan jeg skulle behandle Tinas kjæreste oppi dette, da, som har vært sikta, og som det fortsatt er mye uklarheter rundt den saken. Jeg møtte han jo veldig mange ganger, og gjorde det liksom veldig klart for han at det er ikke noe frifinnelsesdokument. Jeg skal hverken dra deg lenger ut eller inn av saken. Jeg bare legger dette frem for leseren, så får de vurdere det selv. Men det har vært veldig vanskelig, for jeg hadde veldig vanskelig for han å få rippet dette opp igjen. Og det er vanskelig for meg å forholde meg til han når jeg ikke helt vet hvor jeg har han, selvfølgelig. Og vi valgte jo i siste runde å anonymisere han, til tross for at han har vært omtalt tidligere med navn. Og det har jo litt å gjøre med at han har... små barn og familie og vil starte et nytt liv. Så. Ja, for du har jo, i ditt tilfelle så har det jo vært veldig, altså her er det jo flere offer, fordi du har nettopp gått inn også hos de pårørende og som du sier, rippet opp i noe og tatt tak i noe. Og der har jo ikke du hatt tilsvarende mange, men du har jo også anonymisert noe her, utifra det du har greid å finne. Ja, det har jeg. Den ene er den italienske fotografen som fremstår i hvert fall meget gåtefull, og der er også gravt opp en del opplysninger av han som ikke er særlig flatterende. Så det var et dilemma når jeg begynte å jobbe med boken, om jeg skulle bruke navn på han eller om jeg skulle anonymisere han. Navnet er jo bare to tastetrykk vekke på internett for de som er interessert i å finne det, og NRK gikk jo ut med det.
Jeg synes de kunne latt være å gjøre det. De var heller ikke særlig fornøyd på statsarkivet. Men etter hvert som jeg jobbet gjennom saken, så fant jeg så uendelig mye mer på han, at jeg bestemte meg for at jeg velger heller å holde han anonym. Og sånn sett så er ikke navnet heller viktig. I tillegg så har han også etterlatt i Norge, så det var også av hensyn til de jeg valgte å anonymisere han. Og den eneste som jeg vel har anonymisert utover det, det er en lege som dukket opp. Altså det var en tube med salve der navnet på etiketten var skarpet vekk, som ingen har klart å gjenskape, og det fikk jeg til. Og det jeg oppdagte da, det er at den legen som hadde skrevet ut denne, det var ingen logisk forklaring på hvordan han hadde hatt kontakt med henne. Så dermed kunne jeg ikke utelukke at det hadde vært kontakt av privat karakter, så han anonymiserte jeg også. Og så er det en del vittner som jeg ikke har oppgitt navn på, rett og slett for at det ikke skulle være for mye navn å forholde seg til. Jeg har jo følt journalistiske prinsipper når jeg har skrevet denne boken. Det er jo mye debatt om at når du skriver bok, så kan du gå mye lenger enn det du gjør som journalist. Jeg har ikke utnyttet den situasjonen med at jeg har vært forfatter, jeg har vært journalist. Dette er et journalistisk produkt, så jeg har vært veldig bevisst på det, og at alle skal slippe til ordet, og at alt skal kunne dokumenteres selvfølgelig. Så, ja. Mener dere at det er behov for denne type virksomhet? Altså for det at denne formen for, altså hele denne sjangeren er jo en implisitt kritikk av egentlig politi og påtalemyndigheter. Og det er jo en måte å si at vi trenger andre som skal komme og overprøve på en måte, eller gjøre en jobb som ikke alltid blir gjort godt nok. Ja, det er jo uoppklarte saker, og da har jo ikke politiet klart å gjøre jobben sin, så da er det jo bra at noen kommer inn og går opp igjen alle disse sakene, ikke bare disse, mange andre saker også. Så det er absolutt behov for det, med de motforestillingene som vi har snakket om, med at det ikke skal tippe over til underholdning, så synes jeg det er veldig viktig at det blir gjort. Ja, og erfaringsmessig så viser det i mange tilfeller at det å få utenforstående til å se på en problemstilling med en helt ny vinkling, det kan være nødvendig for å få til gjennombrudd. Og nå har jo politiet også, langt større grad enn tidligere, begynt å ansette folk med en helt annen bakgrunn enn rent politifaglig. For eksempel i PST, der bruker de jo gjerne historikere eller folk med utdanning innenfor statistikk, fordi de er trent opp til en tenkemåte som politiet ellers ikke er. Og dette er jo for så vidt historikk helt tilbake til 2. verdenskrig i England, når de begynte å ansette matematikere og statistikere for å knekke koden, som var svært lite populært blant de med fine epauletter, å få inn sivile tenkere. Jeg ser at klokka går mot 8. Jeg tenkte vi skulle åpne for, hvis det er noen spørsmål eller kommentarer fra salen. Hvis dere presenterer dere først. Eva Jakobsson heter jeg, er historiker på UiS. Ni hører at jeg er svensk, og jeg er kjent med Olof Palme-drapet. Og den skog av bøkker på en måte liknande karakter som ni har skrivit. Men der er det ju nästan på det viset att ni har pratat om att ni har haft problem att hålla reda på empirin. Men har man följt Palmemordet som jag har gjort sedan mitten på 80-talet, så är det nästan lika komplicerat att hålla reda på alla teorierna. Mm. Och all litteraturen som har kommit ut efter det drapet. Och då undrar jag, vet ni om eller kan man tänka sig att det kommer fler böcker som på en måte kommer svara på era böcker? Ja, när det gäller Palme så tänker jag att det har blivit gjort väldigt mycket, självklart har det gjort det, och men det mest intressanta jag har sett av granskning runt Palme, det är ju det som nyligen kom på SVT, Uppdrag granskning, hade en serie nu nettopp hvor de
mer eller mindre klær totalt av det svenske politiet. Det arbeidet som ble gjort i Palmesaken jo helt fatalt. Hvor en har gått inn på manipulerende avhør av en tilfeldig valgt mistenkt og kjørt seg totalt ut på et sidespor. Så det er jo en, det er altså en dokumentar som blir laget hvor lenge siden er det? 30, hvor mange år siden er dette her? 30 år. Ja. Ja, det er vel du som fremstiller en konkurrerende teori mest her, Dennis, er det ikke det? Ja. Det kan godt tenkes at det vil komme flere bøker, det vet jeg ikke. Men når jeg skrev denne, så har jeg jo basert boken på det originale etterforskningsmaterialet, og jeg har nærmest støvsugt det. Her er det ikke snakk om 10.000 dokumenter. Det er langt mindre. Jeg kom vel hjem med en rundt 1300-1400, og en del, mesteparten av dokumenter, men noen var også fotografier. Så det er et mye, mye mindre material å gå igjennom. Så det er nok ikke så mye nye faktiske opplysninger å komme med. Men det er klart at det er jo rom for teorier som kan presenteres. Men for å presentere en teori, så må den jo støttes opp i fakta. Og det er jo, som jeg ser, ingenting her som kan støtte opp om en teori, for eksempel om spionasje, og det er jo den som står sterkest. Og det er jo ikke minst på grunn av at du blir jo ikke spionen, fordi om du har solbriller og en perukk. Men veldig mye av det som støtter opp om den teorien, det er jo til og med direkte feil. Det ble jo fortalt at hun hadde falske pass. Det varierer fra 1 til 15, er vel det høyeste tallet jeg har sett. De eksisterte jo ikke. Så hette det jo at alle merkelapper fra eiendeler var fjernet, snittet vekk. Og det som ble funnet på åstedet, så var det ingen merkelapper som var funnet i det hele tatt. Av det som ble funnet i koffertene, så var det på enkelte gjenstander var det fjernet merkelapper. Men det det stort sett dreide seg om, det var at hun hadde skrapt vekk navnet på en tannkrem, og så hadde hun skrapt vekk etiketten på noen flasker med parfyme. På andre så hadde hun ikke skrapt det vekk. Men ting som kunne være av større verdi for å identifisere noe som helst, det var i behold. Det var sko som var produsert i Italien, noen var produsert i Tyskland. Hun la igjen en bærepose fra Stavanger som satte politiet på spor. Altså, det er ingen logikk i det som hun da har fjernet. Og det, sånne ting må hun også ta hensyn til. Så, og i tillegg så måten hun opererte på, det har jo ingenting med spionasje å gjøre. Det blir spionasje som i Donald Duck. Altså, det er så mye kjent om måten etterretningstjenestene jobber på den tiden, at hun er langt ifra. Men at det er folk som er uenige med dette, det er Gunnar Stålesen, han har jo skrevet forordet og var med meg på boklanseringen. Men han ville nå helst holde med at hun var spion. Og det er jo det som er så spesielt med denne saken her. Dette er ikke bare en kriminalsak, men Isdalskvinnen i Bergen, det er noe helt spesielt. Når folk går tur i Isdalen, så tenker de sikkert på henne. Dette har blitt nærmest til en del av byens historie. Så det er jo klart at det er jo folk som vil reagere på det. Det var jeg forberedt på også. Et spørsmål til. Jeg har så bodd ved inngangen til Isdalen, akkurat den står på kartet om gaten, den gaten i Dennis sin bok. Vassløyte nummer 6, for å være helt tydelig. Og jeg flyttet fra den da jeg var ganske liten, men de som jeg flyttet fra var jo gamle lekkamerater, og de møtte hjem på skolen, og så jeg har vært der i det området i
nesten hele mitt liv i Bergen, men ikke et sted jeg har besøkt hver dag. Men sist jeg var der var faktisk 26. desember, altså andre juledag i 17, og da var jeg sammen med min kone og min datter og svigersønn for å finne, de viste meg stien opp til dette åstedet. De som ikke har vært det, så tror jeg vil si at Isdalen noe sånn Jekyll and Hyde over det. Altså en dag som dette, så det et av de vakreste steder du kan tenke deg i så stor nærhet til en by. For det bare en, vi snakket om dette, Dennis, en halvannen kilometer fra inngangen til du kommer ned, nedenfor den stien som går opp til der hun ble funnet. Kanskje 2 kilometer. Det tar 20, mellom 20 og 30 minutter å gå, kanskje mest 5-6-27 minutter å gå. I fint vær, altså på våren, er det et nydelig sted, dramatisk vestlandsnatur. Helt utrolig at det ligger så tett opp til byen. Men dette skjedde jo altså da 23. november. Og jeg tok meg fri til å gå inn på yr.no og se hvilket vær det var i Bergen den 23. november. Det har jeg ikke fått til å stemme, men det er ikke noen saker vi gjør poeng av her. Det var at det skulle blåse frisk bris, og det er en ganske kraftig vind. Og disse røksøyler som stod opp, de ville ha problemer for å komme opp hvis det hadde vært frisk bris. Men dette er såpass skjult. Det kommer helt an på vindretning og sånt for om vinden skulle ha tatt på dette stedet. Men altså det er et voldsomt spesielt sted. Jeg kjenner ikke noen annen by, hverken i Norge eller andre steder, som har et såpass vilt område liggende så tett inn til bykjernen. Der du går inn, det ligger da i et voldsomt flott område. Flott arkitektur, voldsomt artig arkitektur, like ved Haukeland sykehus. Og på toppen av Kalfarbakken, som har jo tradisjonelt sett vært av de beste bostedene i Bergen. Så en ting er dette å bruke dette stedet til å gjemme et lik. Altså det er kort vei opp i et uføre av et område. Og det er turgjengere, men når du kommer opp i den lien der hvor hun har funnet, så er det faktisk, hvis du skulle skjule like, man har jo ikke gjort noen forsøk på å skjule like det, men de regner med at her blir hun liggende for her vil ingen komme tråkkende. Og så er de så heldige, altså akkurat på søndagen etterpå, så kommer noen forbi og finner. Og det er vel sånn med dette funnet ute, Erlend, ute i Borre kirke. Hun kunne blitt liggende i all den tid ja. I den kommen. Det var jo, hun ble kun funnet fordi det tilfeldigvis hadde vært et ran, ja. Og den flyktbilen ble da plassert 5 meter fra denne kommen, og de lette etter våpen ja. På ranet, og så ble hun funnet der. Hun hadde kun blitt liggende der veldig lenge. Vi hadde gjort en annen, det var en voldtektssak, og den ble jo oppløst, denne Rita-saken med Hans Schnittler som ble tatt. Mm. Og der ble jo, hun forsvant på våren, nei, på høsten, om våren så finner man altså henne i en kom oppe på Sandefjord. Mm. Og det var også et rent tilfeldighet at Bergen kommunale vannverk skulle ned i den kommen, og så finner de lik. Skulle det dukke opp et lik, så... Da vil jeg få lov til å si tusen takk til Erlend fra Fjord og til Dennis Aske. Takk. Så vil jeg si tusen takk til dere som kom i det strålende været og satte dere inn her og hørte på noe som ikke er så lyst. Så får dere gå ut og få sol og litt glede igjen nå. Og så håper vi at vi ser dere igjen nok så snart. Gjør vi ikke det, Jan Inge, på KK? Så takk for i kveld.